Den 12. januar i 1945 brøt russiske styrker gjennom de tyske forsvarsverkene øst i Polen. De sto faktisk ved elva Wisła, og tanks kjørte da raskt vestover mot hjertet av Tyskland. De russiske soldater fulgte straks etter og avanserte ganske raskt. De tyske vaktene i Stutthof fikk panikk, for var det noe de ikke ville, så var det å falle i russernes hender, for det var ensbetydende med at de ville bli henrettet. Og derfor ble det satt opp evakueringskolonner mot vest. Tyskerne brakte med seg faktisk hele staben av fanger i Stutthof i 10 kolonner mot vest og senere mot nord, noe vest for Gdansk. De regnet i grunn feil med tanke på den russiske invasjonen, fordi at de trodde at russerne ville gå rett mot Stutthof og ta Stutthof og Gdansk, men russerne ville ikke inn i det området der hvor Stutthof ligger, for det ligger under havets overflate, til og med 4 meter. Og det betød at hvis tyskerne sprengte dikene, så ville hele området bli oversvømmet, og panservognmannskaper ville drukne. Russerne gikk i stedet vestover, videre vestover, og slo panserspisser mot nord, mot Østersjøen, og prøvde så å rulle hele området opp mot øst, altså fra vest mot øst, slik at de rullet hele Gdansk-området opp på den måten. Tyskerne hadde ikke regnet med det. Disse kolonnene med fanger, de havnet oppe i Vestpommern, og tyskerne trodde seg trygge. Men plutselig så kommer russerne fra vest, og tyskerne må sørge for at kolonnene går ut på veiene igjen, for så å avansere østover. Far forteller at etter 3 uker i en liten by som heter Tavisino, så måtte de gå natt og dag til en by som på tysk blir kalt Putzig, og derifra sørover i retning Gdynia og så Gdansk. De hadde russerne i hælene, slik at det fra tid til annen ble løsnet skudd mellom de tyske vaktene i kolonnen og russerne som fulgte etter. En bagasjevogn hadde med seg en del bagasje for politifolkene, og den bagasjen ble innhentet av russerne, og 22 norske politifolk ble befridd. Men far og resten av kolonnen måtte fortsette. De kom til Putzig, og der ble de innkvartert i kjelleren til et nedlagt bryggeri. Der var det til sammen kanskje bortimot en 1500 fanger fra Stutthof. Det var flere kolonner som var der. Plutselig så ble det kommandert oppstilling for de norske politifolkene, og avmarsj. De måtte gå ut en kveld og marsjere hele natten. Og umiddelbart etter at de hadde gått ut, så kom russerne og erobret byen. Så det var bare så vidt at nordmennene slapp unna. Det vil si, jeg får si at vaktene i kolonnen slapp unna. De beveget seg en stund i ingenmannsland, der de opplevde at tyskerne fra den ene siden skjøt med kanoner mot russerne på den andre siden, og ilden ble besvart ifra russerne. De måtte marsjere sørover,
De kom til Gdynia og opplevde et bombardement av russiske fly. De gikk videre sørover og kom til Gdansk. De ble ledet til en arbeidsleir som heter Trøyl, og der måtte de være cirka en uke. Og det var en dramatisk uke, fordi at russerne de brøt igjennom helt fram til bukta der ved Gdansk, slik at byen Gdansk den var omringet. Russerne stilte ultimatum til tyskerne at de måtte overgi seg, hvis ikke så ville Gdansk by bli bombet av russiske fly. Den tyske gauleiter i Gdansk, han ville ikke overgi byen, og dermed så begynte dette bombardementet. Far forteller at de kunne stå innenfor piggtråden i denne leiren og se ned på gamlebyen i Gdansk. Og der kunne de se at russiske fly kom flygende og droppet den ene bombelast etter den andre over gamlebyen. Far sa de at det så ut som store rosa blomster slo ut i blomst nede i bebyggelsen, og så fulgte store branner etterpå. Tyskerne de hadde sine kanoner, luftvernkanoner, og prøvde å skyte på flyene. Noen ganger traff de, men som regel ikke. Far fortalte også at de kunne ikke fri seg for at splinter kom, og også opp i leiren. Det var ingen steder å søke dekning, så de sto like godt ute og så på dette skuespillet. Og det hendte at de kunne plukke opp varme splinter som da lå i, på grunnen innenfor piggtråden. Etter en uke i Trøyl så ble de kommandert av gårde. Nå skulle de med jernbane østover, og mellom to bomberaid så ble de kommandert avmarsj. Og far forteller at det var bare så vidt at de unngikk neste bomberaid, fordi at toget beveget seg ut fra stasjonen da flyene kom tilbake og bombet. Og hvis de hadde vært noen minutter senere, så ville de ha havnet midt i dette bomberegnet. Toget som de da fulgte med, det gikk østover, tilbake igjen til Novidvor. Og fra Novidvor så var det på ny den smalsporede jernbanen tilbake igjen til Stutthof. Nå ble de innkvartert i gamleleiren i Stutthof, i den såkalte brakken, i den brakken som så ble kalt for Tyslerei, snekkerboden. Der måtte de være, hele den kontingenten nordmenn som var i Stutthof, også de som ikke hadde vært med på den første evakueringsmarsjen. Der i Tyslerei, der var det da litt friere forhold, for det viste seg at SS, de hadde flyktet, slik at det var gamle, jeg får kalle det hjemmevernssoldater, som var vakter i leiren. Og de var ikke like inhumane som SS-soldatene. Nordmennene fikk lov til å gjøre litt forskjellig, men området omkring leiren hadde skrumpet inn til ca. 10 kilometer i diameter. Dette omlandet hadde ikke kapasitet til å skaffe mat nok til leiren, og det betød at hele fangestaben i leiren sultet, og det ble opp til nordmennene å prøve å skaffe dem litt mat. Nordmennene var ute av leiren og fanget inn ville hester, eller ikke ville, det var nemlig hester som gårdbrukerne i området hadde sluppet fri, i stedet for at de skulle stå på stallen. De selv måtte evakuere for å komme unna fronten som da kom truende nær.
Disse hestene løp omkring, og de lot seg fra tid til annen villig fange inn, og de tyske vaktene tillot at fangene brakte hestene inn I leiren.